Vi driver og gjør oss i stand for å kjøre innover mot Oslo. Det snør i dag, noe som vil si at vi skal kjøre litt tidligere, bare sånn tilfelle. Pluss at de siste gangene nå, når vi har kjørt inn til Oslo, så har vi blitt stående i kø ved Nordbytunnelen fordi den er stengt. Men dere kan jo nå si ha det til den gamle bilen så fort han som står rett bak, kjører. Som det ser ut som jeg filmer han. Men han ser ikke ut som skal kjøre på en stund. Der er gamle bilen. Ha det, bilen. Og så får dere se den nye bilen etterpå. Gleder meg. Men før vi kjører av gårde, så må vi spise litt frokost. I dag så er det kjapt og enkelt med eggerøre, så jeg skal steke den. Og så er det bare kle på seg, sette seg i bilen og kjøre inn til Oslo. Dagens frokost er litt eggerøre som jeg bare lagde av tre egg og litt pepper. Og så har jeg lagt noen druer ved siden av. Siste vloggklippet fra den bilen her. Å, trist! Åh. Vi står nå i kø ved Brynstunnelen, selvfølgelig. Men vi har ikke møtt på kø før det. Og det er positivt. Ja, det Kunne forstår kjøre jeg så gjennom mye. Nordbytunnelen og alt. Herregud, det er jo helt vilt her. Du kjører litt fort, dude, for at ja. Gjør som du vil. Men nå er vi ikke langt fra jobben til pappa. Så vi skal hente han, sånn at vi får henta bilen. Og så kommer vi til å sitte i ny bil neste gang dere ser oss. Så nyt bilen. Baksetet og forsetet og dashbordet og rattet og Viktig å nyte hele greia. Men nå kjører vi inn i en tunnel, så nå kommer dere ikke til å se meg. Men vi ses i ny bil, da. Alle fant ut av det, eller? Altså når det gjelder kryssord, så må det ikke gjelde. Men det er vel gjaldt? Altså, det gjaldt. Jeg ringer, liksom, hvorfor ringte du? Det gjaldt. Må være enig om at ikke det er jovet, da, i hvert fall. Prøver du å skrive? Har du sett den fancy nye kommentaren vi har fått? Vi sitter i en ny bil! Yay! Jeg har fortsatt dekk i baksetet, da. Men dette er nye dekk til den nye bilen. Yes! Og den er fancy pansy. Så da har vi baksete og sjåførsete og hva heter det her igjen? Dashbordet og rattet og Pia-sete. Ja. Vent, nå det er med, for da er Pia-sete bak der. Så så nå Nesten som å skrive navn på noe. Og vi har USB, sånn portting som fungerer, som lader telefonene våre. Og vi kan høre på musikk. Å, nå vil jeg gire igjen. Ja, og det trenger du ikke, for det er automat! I know. Fancy, og det snør. Det snør, people. Ja, for i Oslo så var det 2 grader, her er det 0. Jeg vet ikke om dere ser at det snør engang. Jeg kan prøve å filme ut sånn. Syns det, for ser dere at det snør? Hæ? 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 Finn bil, finn bil, finn bil, finn bil. Kan du se så stilig, da? Vi fikk 2 blader av pappa. Vi fikk henne. Også litt mer interessant. Det her, glutenfritt. Vi har kjøpt det her før. Men nå har vi fått et nytt nummer, og det passer jo veldig fint, for vi skal jo være glutenfrie i siste uka i den bloggserien her. Så da skal vi bruke det bladet her. 114 tips og nye oppskrifter. Saftige brød og rundstykker. De her så faktisk veldig gode ut. Og oppå der, der ser det ut som de har strødd noe sånn frø og sånn, men der kunne vi hatt den der omega-blandinga vår, husker du? Ja, det kunne vi. Guro, jeg har endelig begynt å komme litt inn i planning-tingen igjen. Yay! Woohoo! Og sånn sett bruker du nå? Fra hvem? Viking Designs. Jeg vet ikke hva det heter. Jo, Aztex heter det. Aztex. Jeg skal bruke et sett fra Sticker Sunshine. Skal vi se om jeg finner hvorfor jeg kjøpte det. For at jeg bare falt på dask for figuren på det settet her. Se så søt, da! Gull, gull, gull! Ok. Det sier hun Kjersti Holme, sier det i
Spanske flue. Ja, stemmer det. Sier hun gulle, gulle, gulle. Og så en flue! Sier hun også. På tide med litt middag. Guro har dratt på kino, for hun skulle på kino sammen med det og mamma i dag. Så jeg spiser middag alene, så jeg gjør det veldig, veldig enkelt. Jeg har bare tatt resten av salaten som vi hadde igjen fra middagen i går. Og så når vi var på Rema i sted, så fant vi noen sånne mozzarella-sticks-ting. De har hatt en type før, men de koster så sykt mye. Men så fant vi den her, som er sånn... Ja, det er vel dømmes merke da, siden det står Rema 1000 på det, og den kostet 30 kroner. Så jeg vet ikke om det var noe sånn der starttilbud eller noe sånt, for det virket som at det var noen nyheter av noe slag. Men så har jeg bare stekt med noen sånne da, som jeg tenkte jeg skulle ha ved siden av salaten, bare for å ha noe ved siden av salaten, så ikke det blir så kjedelig. Så da, jeg ser at det følger med sånn sursøt saus. Også til de mozzarella-sticksen, men den tror jeg ikke jeg kommer til å bruke. Jeg tror jeg tar dressing på salaten i stedet, for å være rett ærlig. Så jeg og Guro sitter med planning før Guro dro på kino, så jeg tenkte jeg skulle vise dere hvordan uka mi ble senest ut. Sånn ble uka. Nå er det kjempelenge siden jeg og Guro har egentlig holdt på med dette planning-greiene. Fordi at vi fikk så sykt mye å gjøre til slutt, så vi bare falt litt ut. Så det er faktisk noen måneder siden jeg har gjort noen ting i den planen her. Men vi har funnet ut det at nå som vi har så mye å gjøre, det er mye jobb, det er mye som skjer, så er det veldig greit å ha planlagt uka, for da har vi en oversikt over hva vi må gjøre og sånne ting. Så vi skal nå begynne med det her igjen. For vi har merket at vi fungerer mye bedre når vi har en plan, når vi har en liste over ting som må gjøres, og alt det greiene der, så har det på en måte... Vi har sittet noen dager innimellom og vært litt sånn, åh, hvordan i alle dager skal vi få gjort alt det vi skal gjøre, og det her skulle vi gjort tidligere og sånne ting. Og da, det er der liksom denne planleggingsgreia er veldig positiv da, det er der det positive med det kommer inn, fordi at man gjør det ikke, holdt jeg på å si, man gjør det ikke bare for moros skyld, man gjør det fordi det fungerer. Det ligger snø på bakken da, eller? Hva har skjedd? Jeg har ikke fått med det her, men tydeligvis så har det snødd. Det var litt bedre. Da ser dere snøen. Herregud, det er vinteren. Jeg tenkte jeg skulle gå og legge meg snart, så jeg skal redigere vloggen. Må bare tørke litt tårer først. Jeg har sittet og sett på siste episoden til Michael Weatherly i... på NCIS, og jeg klarer ikke å se på den uten å begynne å gråte, så det var det dere så resten etter her. Jeg har funnet ut at jeg vil begynne å fortelle dere hva jeg har sett på, for jeg har vært et par ganger som jeg har sittet og sett på noe, og så avsluttet vloggen, og så har jeg liksom på en måte hatt disse ferske tårene i øya. Så folk bare, ja, hva har du, hva er gærent, liksom, du gråter. Men det er ikke noe farlig, jeg bare har sett på serie. En ting sånn som jeg bare vil snakke sånn kjapt om før jeg avslutter. Vi har ikke kommentert noe på kommentaren, for vi kommer til å ignorere sånne kommentarer som det. Vi lar det stå, men vi kommer til å ignorere dem. Takk til dere som har kommentert og på en måte forsvart meg, hvis jeg kan kalle det det. Jeg fikk en kommentar i dag fra en som... Enten så har hun ikke sett på videoene våre veldig lenge, eller så ser hun ikke på videoene våre i det hele tatt, eller hva det er for noe. Men jeg har snakket om det her mange ganger. Grunnen til at jeg ikke har lappen er fordi at jeg har ikke penger til å ta lappen. Jeg kan heller ikke kjøre bil, det er ikke det. Jeg har ikke lært meg det enda. Guro og jeg, liksom jeg skal øvelseskjøre med Guro, og Kenneth har sagt han kan øvelseskjøre med meg og sånn, så selvfølgelig skal jeg lære meg å kjøre. Men jeg bare har ikke penger til å ta lappen nå, sånn er det bare, fordi at jeg har ikke en heltidsjobb, og ta lappen er dyrt. Det er grunnen til at ikke jeg har lappen, ikke fordi at jeg er lat, eller fordi at ikke jeg gidder, eller ikke tør å kjøre bil, men det er bare sånn realiteten er. Hvorfor jeg ikke tar bussen til jobb har jeg også snakket om flere ganger, men jeg kan si det igjen. Jeg sliter med angst, og en av de tingene som på en måte angsten slår ut på er sånn som hvis jeg må ta tog, buss. Jeg kan gjøre det. Jeg er ikke veldig komfortabel, men jeg kan gjøre det hvis jeg er sammen med noen andre.
på en måte som kan være der og hjelpe meg litt, men å ta bussen alene er veldig, veldig tøft og veldig vanskelig for meg. Derfor tar jeg ikke bussen til jobb. Jeg er såpass heldig at jeg har en søster som absolutt av sin egen fri vilje har tilbudt seg å kjøre meg på jobb når hun har muligheten til det. Jeg har venner som stiller opp, jeg har en mor som stiller opp, en bestefar som stiller opp, så jeg er ufattelig heldig. Ganske bortskjemt, vil jeg si. Men på grunn av angsten, så er ikke det noe jeg takker nei til når de tilbyr seg å kjøre meg. Men hvis Guro ikke kan, så må hun ikke. Vil jo ikke, så må hun ikke. Og det vet Guro. Så jeg tok meg ikke noe nær av den kommentaren. Det er en sånn typisk sånn tullekommentar som av folk som på en måte ikke har sett nok på videoene til å vite hvem jeg er, og har lyst til å bare skape litt kvalme. Og hvis de absolutt, hvis de føler at det er på en måte, hvis de har lyst til å bruke verdifull tid av livet sitt på å kritisere og kalle meg lat og slenge dritt, så er ikke det noe jeg kan gjøre noe med, men det sier mer om dem enn meg. Så jeg ville bare på en måte snakke om det, og spesielt til dere tre som la igjen en kommentar på den kommentaren og forsvarte meg. Hvorfor ikke jeg har takket dere i en kommentar er fordi at jeg og Guro har nå bestemt at vi skal ikke kommentere på de kommentarene. Så derfor så vil jeg bare på en måte få takket dere, sånn at dere vet at jeg har sett det, og at jeg setter pris på at dere har skrevet det. Men nå skal jeg få redigert vloggen og gått og lagt meg, fordi at jeg er trøtt, og jeg skal på jobb i morgen. Hvor er det sist nå jo? Så vi ses i morgen, selvfølgelig, tydeligvis til snø og vinter. Og så får dere ha en flott dag. Natta!